Hallois! Da er helgen over, og retrospillmessen 2019 er historie. Tusen takk til alle som kom og besøkte standen vår. Utrolig hyggelig. Masse hyggelige folk å snakke med. Kult å se at så mange testet tingene våre. Hillbilly Pinball og Neo Geo Stuff, Nintendo M82. Det var superkos. Tusen takk. Ta en liten sånn recap på mine opplevelser på messa og hva jeg synes. Og så skal jeg ta en liten sånn show-off på det jeg plukket opp på messa. Så kommer Stian, my partner in crime i Sveinsvøl, til å legge ut en sånn stemningsvideo fra messa etter hvert. Men det jeg først må si er at det er utrolig hyggelig. Veldig deilig i år å ha en litt mindre stand enn i fjor. Litt mer kontroll, vi kunne være litt mer sosiale og ha det hyggelig sammen med folk. Det synes jeg var kjempestas. All kred til ekstremt løsningsorienterte og hjelpsomme arrangøren. De står på. Tusen takk. Dere vet hvem dere er. Lørdagen var helt insane. Utrolig mye mennesker. Vanvittig med trøkk på standen vår. Fra morgen til kveld. Fra 09 til 18.00. Helt rått. Søndagen litt roligere. Det jeg også tenker meg kanskje er at klokka 16 så ser man at det dør veldig ut. Så av hensyn til crew og utstillere, så tror jeg kanskje klokka 16 hadde vært fantastisk å avslutte på en søndag. Da er det også sjanse for at Hansen kan komme seg hjem til middag, og alle er lykkelige. Toalettene, ekstremt rene, vaska hele tiden. Jeg var mye å leverte der, og det må jeg si, hygiene og vaske av toaletter, tipptopp. Helt awesome. Crew ruslet rundt med vannmugger og glass, og spurte om vi ville ha vann underveis. Alle veldig behjelpelige. Bra mix av utstillere. Andre utstillere også utrolig hyggelige. Man ses jo stort sett en gang i året, og ja, det er stor stas. Tusen takk. Det var helt rått. Nå skal jeg ta en kjapp liten gjennomgang på hva jeg plukket opp på messa. Jeg kommer ikke til å si noe om hvem jeg har plukket det opp fra og sånne ting, men noe er kjøpt, noe fikk jeg. Tusen takk, dere vet hvem dere er. Så noe hadde jeg avtale om å plukke opp, og noe dukket opp underveis. Kan begynne her i Gameboy-verdenen. En Gameboy SP med Lord of the Rings til Gameboy Advanced SP. Den skal kidsa mine få og leke med, så det blir bra. Så plukket jeg opp og fikk også noen Game Boy Advance-spill. Skal vi se her. Crash, Nitro Kart. Ratatouille. Og så var det et par Harry Potter-spill. Og Crazy Racers, Donkey Kong Country 3, det var kart, og så fikk jeg også noen fake Game Boy Advance-spill i eske.
Så det Jackie Chan. Wario Land 4. Bart Simpson Escape from Camp Deadly. Og F14. Av annet håndholdt så ble det Everybody's Golf på Vita. Skal vi se, da kan vi jo fortsette med... jeg driver jo og er litt hektet på pinball om dagen. Og driver og plukker opp pinball-stuff. Så da er det jo Pinball Dreams og Pinball Fantasies på SNES. Også noe som jeg anbefaler alle å sjekke ut. Det er noe av det mest insane spillet jeg har vært borti. Og da vil jeg anbefale folk å sjekke ut arkadeversjonen. Men jeg måtte plukke det opp på PC-en. Og det er Bishi Bashi. Dette er da Bishi Bashi Special til PlayStation 1. Og så kan vi jo da børja med litt Sega. Sega Mega Drive, Genesis, nei, Mega Drive, Gunstar Heroes, Kart, Battletoads på Kart, Mega Drive, Vektorman, ser utrolig kult ut, gleder jeg meg til å få teste. Så en video av det, og da fikk jeg muligheten til å plukke opp, så var ikke det så mye å lure på. Vektorman 2 på Genesis. Dragon's Fury til Mega Drive. Det er en rental sak, men det er også pinball. Pinball på konsol. Mer pinball på konsol. Sonic Spinball på Mega Drive. Og så er det Sonic Spinball Rental. Og så ble det, skal vi se, der. Ghouls and Ghosts på Mega Drive. Streets of Rage på Genesis. Streets of Rage 2 på Genesis. Not for resale. Streets of Rage 3 på Mega Drive. Og da er vi kommet til ja, litt laserdisk. Money Pit, Tom Hanks og Shelley Long. En utrolig klassiker det er. Dune. Kyle MacLachlan. Og Highlander. Nummer 3. The Final Dimension. Med Christopher Lambert. Og Mario Van Peebles. Mario Van Peebles ble mest kjent i New Jack City. Skal vi se? Jo. Caps fra Slopes Game Room. Utrolig bra kanal som jeg anbefaler folk å sjekke ut. Fra England, Slopes Game Room. Har en del sånne kule serier, som The Final History of Streets of Rage-spillene for eksempel. Ta for seg Final Fantasy-spillene, ta for seg masse serier og sånne ting. Behagelig å høre på og ganske informativ kanal, og det liker jeg. Skal vi se, og så plukket jeg opp en Neo Geo MVS til AES converter, det vil si en converter som jeg kan sette inn i en Neo Geo AES konsol og spille MVS spillene. Vil jeg jo bare nevne at
for eksempel NGDev-titlene ikke funker på det. Men de fleste standard Neo Geo SNK-utgivelsene på MS vil da funke i AS-konsolen. Og så fikk jeg tak i det siste spillet jeg manglet fra en utvikler som heter NGDev Team. Og det var Last Hope, Pink Bullets. Nå har jeg en liten blanding av MVS-cards og AS-versjoner. Det synes jeg er helt innenfor. Super happy med den. Dette er også limited edition versjonen som følger med soundtrack og poster. Samme som jeg har på et par av de andre. Så da er den komplett. Og det er litt sånn ivrig på. Det er utrolig kult. Super fornøyd. Super, super, super fornøyd. Ja, Retrospillmesten 2019. Fantastisk moro. Fikk 2-3 dager med Stian-tid, som betyr veldig, veldig mye for meg. Veldig hyggelig at også Vegard, min third partner in crime på Sveinsvøl, hadde mulighet til å svippe ned på lørdagen og være der. Han var stort sett hele dagen sammen med Christian, sønnen sin. Kjempehyggelig. Fikk vi også litt hang-tid der. Neste år, 2020, hvis det blir messe da, og vi er så heldige å få lov til å ha stand, så kommer vi til å skifte litt fokus på ting. Og da kommer standen til hovedsakelig å dreie seg om en annen konsol fra Sega og relatert hardware til denne konsolen, nemlig Dreamcast. Så blir det spennende å se hva vi greier å hoste opp i løpet av cirka et år der. Med både spill og peripherals og arcade hardware og litt forskjellig. Så her under slengene til en billig penge, så rop ut. Så ses vi på kanalen. Takk for at dere ser på. Lik gjerne videoen. Del den gjerne med andre. Kommenter gjerne hvis det er noe jeg har glemt. Hva dere synes var kult på messa. Om det er noe dere savner. Og da snakker jeg ikke om mamma. Men ja. Vi setter pris på deres kommentarer og likes. Abonner også gjerne på kanalen hvis du ikke gjør det. Kommer som sagt snart en hyggelig stemningsvideo fra messa med live footage derfra, som Stian legger ut. Okidok. Kan jo også ta med at her ser det helt jævlig ut i garasjen. Ikke fått begynt å rydde så mye. Men det er da sånn det pleier å se ut. Etter en messehelg. Har også igjen litt ramløsa. Det er jo bra. Ok, folkens. Peace out. Takk for i dag. Takk for helgen. Takk for nå. Vær snille med hverandre. Hei da!